Velkommen til statusmøte. I de her møtene så går vi gjennom nytt og aktuelt fra Artsdatabanken og det arbeidsfeltet vi jobber med. I denne runden så er det spesielt rapporten fra Biofokus som opptar oss. Rapporten er bestilt av Artsdatabanken, og den konkluderer med at vi kartlegger naturen rundt oss for dårlig før vi skal bygge ut. Blant annet så er det mange artsgrupper som blir glemt eller oversett, og kanskje minst like ille, informasjonen som kommer inn gjennom slik kartlegging blir ikke delt, sånn at andre også kan ta nytte av den. Det er Knut Anders Hofstad, som er seniorrådgiver her hos oss i Artsdatabanken, som har ansvaret for den bestillingen, og vi lurer på, hva kan vi gjøre med de her funnene? Biofokus har jo gjort en god jobb med den rapporten, og de har gått gjennom hvordan artskartlegging som del av konsekvensutredningen til plan- og bygningsloven blir utført, og sett på hva problemet er der, hva forbedringspotensialet er der. Og en av de sentrale tingene jeg har funnet er vel at, det ofte er ganske få artsgrupper som blir kartlagt. Ofte er det et sterkt fokus på planter og på fugl. Og så er det andre artsgrupper da, som i mindre grad blir kartlagt. Som for eksempel? Ja, det kan være insekt, og det kan være andre invertebrater, altså ja, smådyr. Smådyr. Så kartlegginga kan du si for en liten slagside, eller blir for mye fokusert på noen artsgrupper? Ja, det er jo det betyr jo at vi ikke vet hva som skjer med de andre artsgruppene. Og så i tillegg et annet viktig funn er jo at en for liten del av den informasjonen som kommer fram gjennom slik kartlegging, de funn av arter som kommer fram gjennom slik kartlegging, blir tatt vare på en god måte og gjort tilgjengelig for allmennheten. Ja. Så de kommer ikke inn i offentlige databaser og kan brukes igjen ved et senere høve eller kan brukes til andre formål. Hvorfor er det et problem for oss som ikke kjenner det systemet så godt? Problem fordi at det kan bety at hvis en skal gjøre et tiltak i samme område senere, så må en kartlegge på nytt. Det kan ha litt med dokumentasjon av hva som faktisk ble kartlagt i den utbyggingssaken å gjøre. Og så kan det være at data fra denne type kartlegging kunne hjulpet oss med å utvikle mer generell kunnskap om arter og naturmangfold i Norge. Og det er jo noe som vi i Artsdatabanken samler og prøver å sammenstille og gjøre tilgjengelig for allmennheten, for forvaltninger, for forskere. Og slike data kunne vi for eksempel ha brukt til å vurdere om en art er sjelden eller ikke, trua eller ikke. Ja, for vi i Artsdatabanken har systemer for å ta imot denne typen funn og observasjoner og så videre. I regelverket rundt konsekvensutredning så er det sagt at utbygger har den som bestiller konsekvensutredninger, har et ansvar for å sikre at data som er relevante for forvaltningen blir tatt vare på en god måte. Ja. Og at det blir lagt inn i databaser, som offentlige databaser, som er laget for å ta imot den type data. Og her i Artsdatabanken så har vi artskart som tar imot observasjoner av arter og gjør det tilgjengelig for alle. Nettopp. Så da forstår jeg dit hen at rapporten i all hovedsak har to hovedfunn. Kartleggingen burde vært grundigere og med mer kunnskap om andre artsgrupper enn spesielt da planter, for å bruke et veldig generelt begrep, og fugler. Og to, de funnene man faktisk gjør, den informasjonen man samler inn, blir ikke i stor nok grad gjort tilgjengelig for alle andre. Så her er det forbedringspotensialet. Hva er vår rolle i det? Altså, hva kan vi være med og gjøre for å forbedre her i fremtiden? Ja. Vi i Artsdatabanken jobber i lag med Miljødirektoratet med en gjennomgang av artskartlegging i Norge, både på en måte rammene rundt
hvordan slik artskartlegging blir utført, men også hvordan dataene blir tatt vare på og gjort tilgjengelige etter kartleggingen. Ja. Og da har vi, jeg sier det, et samarbeid med Miljødirektoratet, men vi har jo også trekt inn en lang rekke eksperter som hjelper oss med det arbeidet, og vi har også en referansegruppe som har brukerinteresse ifra skogbruk, kommune, statsforvaltere og så videre. Vi i Arsenalbanken, vi forholder oss jo veldig til fakta, og nærmest voldsomt opptatt av det, vil jeg si, og at man ikke synser. Men jeg skal gjøre et lite forsøk på synsing likevel, altså hvis du kan være med litt på en vurdering av hvorfor skal vi gidde å bry oss om dette her? Altså, hva kan konsekvensen av enten for dårlig kartlegging, og eller det at man ikke deler den kunnskapen man finner. Hva kan konsekvensen av det være? Altså, hvorfor bruker vi tid på her i det hele tatt for å gjøre det bedre? Altså, konsekvensen kan jo være at målet må jo være at vi skal ha et best mulig, eller i hvert fall et tilstrekkelig grunnlag for de beslutningene vi tar. For eksempel om hvordan vi disponerer areal, hvordan vi bruker areal. Og hvis vi ikke gjør god nok kartlegging, så kan det gå utover beslutningsgrunnlaget. Og det kan bety at vi for eksempel bygger ned areal som er verdifulle, eller som har en funksjon for arter som er trua, eller som er viktige for å ta vare på naturmangfoldet. Men det kan jo også ha den andre konsekvensen, at en prioriterer å ta vare på areal som kanskje ikke har den verdien. Også i tillegg så er det jo slik at hvis vi får til god, effektiv kartlegging og et godt system for å ta vare på dataene, så vil vi bruke de midlene som vi, altså de pengene vi bruker på dette, bedre. Så det er jo noe alle har interesse av. Ja, og så vet vi også at, som du sier, det kan jo gå begge veier, både at man måtte ivaretar eller beskytter areal der man ikke hadde trengt det, da, for å bruke en veldig generelt begrep, og også da bygge ned areal man burde ha tatt vare på. Og det er jo også når man setter det i konteksten av at vi vet jo at det største trusselen for artsmangfoldet i verden, enn så lenge, der er klimaet på vei opp, men fortsatt er det største trusselen, er jo inngrep, altså ja, naturinngrep. Så dette betyr mye for artsmangfoldet å være dyktig på det her. Ja, jeg kan ikke si så mye om det generelle, men det er jo en veldig viktig del av ja, kunnskapsgrunnlaget, det som er konkret knytt til det enkelte planprosess, reguleringsplan. Hvor er artene i det kartet her, og hvilke områder bør vi brukte ett formål, og hva som råd vil la være ubrukt. Hele rapporten, den kan du finne på våre nettsider hvis du har lyst til å dykke enda djupere ned i både funn og metoder. Ellers verdt å merke seg denne omgangen er at det har nå kommet ny utlysning fra Artsprosjektet. Utlysningen har frist 16. november. Artsprosjektet har som mål å kartlegge norske arter, og spesielt de artene som er dårlig kartlagt fra før. Mer informasjon både om søknadsprosessen og om selve artsprosjektet finner du selvfølgelig på våre nettsider. Og arbeidet med fremmedartslista 2023 er godt i gang. Olga Hillmo, Ane Malene Myhre og Tanja Petersen her i Artsdatabanken har skrevet en kronikk om dørstokkarter. Det er arter som kan etablere seg som fremmedarter i Norge en gang i fremtiden. Kronikken er interessant, og jeg anbefaler virkelig å lese den. Du finner den på forskning.no, eller vi har lenket til en fra artikkel på våre nettsider. Hvis du har meldinger til oss om enten de episodene her eller til Artsdatabanken generelt, så tar vi gjerne imot dem og skal svare på dem så fort vi klarer. Du kan melde oss enten gjennom en av våre sosiale mediekanaler eller på e-post postmottak@artsdatabanken.no. Vi ønsker gjerne at flere skal få vite om de her episodene og det vi produserer her i Artsdatabanken, så hvis du liker det du ser og kjenner noen som du tror kan ha interesse av det her, så anbefal oss gjerne til andre. Og med det så er statusmøtet hevet. Vi ses neste gang.